Hei og velkommen til den informasjonsfilmen i IKT PEDMOOC for uke 16. I denne filmen skal jeg prøve å gi svaret på en del av de spørsmålene som har kommet til løpet av uka i Canvas og på Frontier, og så prøve å avkrefte, bekrefte eventuelle misforståelser og spørsmål som kanskje har vært litt uklare så langt i løpet av uka. Det første jeg skal snakke litt om, det er eksamensoppgaven. Mange av dere har nå begynt å jobbe med eksamen i Flip Classroom, og mange av dere sier følgende, at dette ville jo ikke vært naturlig hvis jeg skulle lagde et Flip Classroom undervisningsopplegg. Og det er helt riktig, jeg er helt enig med dere. Eksempelvis noen skulle lage et undervisningsopplegg om Nelson Mandela, og da hadde det vært veldig lurt å ha med en video av Nelson Mandela for å levendegjøre undervisningen. Men dette her er først og fremst en eksamen. Du kan si at det har sine svakheter, men vi er først og fremst ute etter å måle en del kompetanser som dere har i forhold til dette studiet. Og det er mye mer vi skal vurdere enn dette å faktisk lage et undervisningsopplegg. Derfor så står det i oppgaven at du skal lage videoene selv, og at du skal skrive teksten selv. I en hverdagslig bruk av Flip Classroom så ville vi selvfølgelig ikke gjort dette her. Da ville vi lånt videoer av andre i tillegg til det vi lager selv, og vi ville i stor grad brukt ting som fantes allerede trykt i bøker og så videre. Men fordi det er en kunstig situasjon, så er det sånn det må være i forhold til denne eksamensoppgaven. Så jeg tror det er viktig for meg på dette tidspunktet å poengtere at det først og fremst er en eksamensoppgave. Så til veiledning. Jeg skjønner jo veldig godt at på det tidspunktet dere er nå, så har dere veldig lyst på veiledning. Men i forhold til de ressursene som dette studiet har, så kan ikke jeg veilede hver og en av de nesten 200 studentene vi har. Derfor må vi nytte oss gjøre teknologiske muligheter for å gi en god veiledning. Mange av dere stiller spørsmål om konkrete ting på Facebook, det er veldig bra. Men som sikkert mange av dere har oppdaget allerede, så er Magnus Nord, han er dyslektiker. Og jeg sliter på å uttrykke meg godt nok skriftlig og har høy nok kvalitet. Og i tillegg så bruker jeg veldig, veldig lang tid på å skrive. Derfor fra og med nå så slutter jeg å gi skriftlig veiledning på denne eksamensoppgaven. Jeg henviser til den trykte teksten som står i Canvas under siden om eksamen. Les det veldig godt. Men vi skal selvfølgelig gi veiledning, og derfor har jeg doblet antall sanntids veiledningsøkter, og jeg har satt opp nye både før og etter de gamle. Den første veiledningsøkta er allerede i morgen i forhold til når jeg lager filmen, fredag 22. april. Da er det mulig å få veiledning fra klokka 2 til 2:45. Så er det de to tidligere øktene som er satt opp, nemlig onsdag 27. fra 15.00 og torsdag 28. fra klokka 19.00. Og så har jeg satt opp enda en veiledning, tirsdag 3. mai fra klokka 15.00. Du bør prøve, hvis du ønsker veiledning, å finne tid i en presset timeplan og få møtt opp i vårt digitale møterom, som er connect.no/magnus. I dette rommet vil du kunne stille spørsmål til meg direkte. Og jeg synes, hvis du trenger veiledning, at du skal prioritere høyt på planen din og få fritatt deg selv for undervisning eller droppe andre ting, for dette er den kanalen som du fra og med nå kan få veiledning. Jeg håper du benytter den muligheten du får. Ut fra tilbakemeldingen forrige gang, så synes mange studenter at det var veldig bra at vi tok videoopptak, slik at man kunne høre på de i etterkant. Og det gjør vi selvfølgelig nå også. Vi filmer de, og så legger vi de tilgjengelig for alle medstudenter på Facebook etterpå. Så har vi fått spørsmål denne uken om læringsdesign i forhold til LMS. Eller sagt på en mer folkelig måte, noen ønsker å bruke typ programmer som It's Learning, Canvas, Frontier til å presentere stoffet for
elevene eller studenter hvis du på høyskolenivå da. Utgangspunktet så anbefalingen å ikke gjøre det, men det mulig. Hvis du velger å gå for et læringsdesign i et LMS, og en av kompetansemålene, veiledningskriteriene, det jo læringsdesign. Hvordan opplever brukeren det når han får denne teksten, disse videoene, disse spørsmålene for deg? Hvor godt fungerer den visuelle kommunikasjonen i dette brukergrensesnittet? Og det noe du skal vurderes på. Det du kan gjøre, det at du kan levere et brukernavn og passord til oss. Det det ikke sikkert alle administrative tjenester vil slippe inn fremmede. Men da det opp til deg å skaffe oss den informasjonen vi trenger for å logge inn i et LMS. Og den informasjonen med brukernavn og passord skriver du da eventuelt inn i kommentarfeltet borte til høyre i Canvas når du leverer eksamensoppgaven. Det viktig. Og en annen viktig ting da, det at du forklarer oss hvordan går vi fram for å finne dette her enkelt. Det kan ikke være sånn at vi må lete veldig lenge for å finne dette her, for det har vi rett og slett ikke tid til. Så mye en god beskrivelse av hvordan går vi fram for å finne ditt læringsinnhold hvis vi skal logge inn i et LMS. Og det blir opp til deg å skaffe oss dette her. Men så det også sånn at vi går noe mer med, vi har hatt møte sensorene i dag, og går med på at du kan levere et læringsinnhold i LMS uten å gi oss innlogging, fordi at mange administrative IKT-tjenester ikke vil gi eksterne brukere en slik tilgang. Og da kommer det tre ting som veldig viktige hvis du går for en sånn løsning. Du må levere et dokument med dokumentasjon der du gir oss skjermdumper, linker til videoer i forhold til det du har laget. Det kan være lurt å lage en screencast der du viser hvordan det ser ut når eleven bruker læremidlet du har opprettet. Og det blir enda viktigere for deg. Alle må dokumentere hvordan de digitale oppgavene fungerer i refleksjonsvideoen sin. Men for deg som har valgt dette LMS-et som ikke vi kan logge inn og titte på selv, det blir enda mer viktig for deg å vise oss det i refleksjonsvideoen. Det finnes mange forskjellige verktøy. Her har vi ramset opp noen av de digitale testverktøyene som finnes der ute, som omtalt i pensum. Jeg har også presentert på Facebook en artikkel i dag som går på mange andre fine gratis digitale testverktøy. Her på skjermen ser du en del av det, og du ser også eksempler på programmer som H5P og Office Mix som kan legge spørsmål oppe på en video. Da får du muligheter til å bearbeide videoen med tanke på at det skal stoppes opp og reflekteres, svares på oppgaver. Til slutt så vi har en post som heter Diverse for å oppklare en del uklarheter. Noen hørte meg i filmen fra forrige uke si at man kunne bruke PowerPoint, men jeg anbefalte det ikke. Misforstå meg riktig, dere får bruke PowerPoint. Jeg sa at jeg ikke ville bruke det. Men når det kommer til at dere lager disse selve opplæringsfilmene, så det selvfølgelig lov til å bruke PowerPoint. Det var selve måten å presentere hva elevene opplever som jeg anbefalte å ikke bruke PowerPoint til. Så det et par så dere som jeg vil oppfordre til at når dere poster ting på Facebook, tenk at det veldig mange brukere. Og oppfordre sterkt til å lese gjennom det som står på sider før man slenger ut spørsmål som kanskje ikke like aktuelt for alle, og som kanskje ikke burde vært stilt, for det står veldig klart i for eksempel eksamensoppgaven. Da ønsker jeg dere lykke til, og så håper jeg inderlig nå da at dere benytter de mulighetene for å møte meg ansikt til ansikt og stille de spørsmålene du har i de fire veiledningsøktene som vi har satt opp for Adobe Connect. Lykke til med arbeidet videre!